Svaret på spørsmålet fra i går fra Byggesak, det er 1 meter ifra grensa. Jeg heter Beate, og jeg jobber på biblioteket her i Ullensaker. Vi har faktisk 2 bibliotek her i kommunen, og her har vi bøker til alle aldre i alle sjangre. Og så leverer vi leselyst, og vi har en masse aktiviteter og arrangementer for både store og små gjennom hele året. Og her kommer dagens spørsmål. Kan du nevne 2 arrangement som har foregått på biblioteket i løpet av året som har gått? Hvis du synes det er litt vanskelig, så kan du gå inn på biblioteket sin Facebook-side og se om du finner noen tips der.